snakker om stedlændings lig, men jeg forventer det møde. Men... Ja, det går da ikke. Jeg er klart med det. Hvad vil jeg sige? Jeg ved ikke helt. Ja, men... Sige at jeg kommer ind og straks om 5 minutter. Ja, det var disse skrotingene da. Jeg synes ikke vi skal satse på noe sånn tull. Jo, hør nå her. Grafene våre viser at vi kan selge dette her i Kina. Altså, hvis du ser på grafene, der står det at... Kina... Men det er grafer! Vi stoler ikke på grafer. Grafer, det er stolper og staver, idiot! Men det kan... Det er... Ja, kom inn! Vil du høre? Hei, for hvor mye for kristninger? Ja, da, bare kom inn. Jeg vil hente deres folk. Ja. Hvor var vi? Skrotingene. Ja, men Kina er et stort marked, og det er fullt av idioter som er villige til å kjøpe skrotingene, ikke sant? Så hva er profittet? Ja, dette er en fæl. Det er en sikkerhetsen. Det er nødvendig. Det er ikke en slår. Jeg håper det slager. Dette er fantastisk! Ja, skrotingene! Ja, det er bra! Jo, vi tar ikke den! Nei, nei, nei! God kveld, herr direktør. Vi har noe vi skulle snakke om. Vær vennlig og følg med oss. Nei, i bilen denne uken. Tror du må ta og finne deg et annet yrke, altså. For det tror jeg ikke du får til. Bjørne I kaller Pappa Bjørn og Pappa Bjørn. Over. Dette Pappa Bjørn. Hva det? Har en 10-33 på Lattevolden, over. Ja, mottatt. Vi på vei. Over.
Hva var denne her 10-33-åringen? Ja, det var å kidnappe et direktør. Åh, ja, stemmer det. Det er rett igjen. Er du seriøst? Spøker du meg nå? Det er seriøst. Den. Lag, du tar til Ser du denne CD-en?
Skrotingene? Ja, skrotingene. Et danseband. Jeg kan ikke tillate at du slipper sånn tull. Jeg har... Det er en agenda i det. Jeg kan ikke tillate at du slipper sånt. Sånn propaganda. Ikke i Kina. I hvert fall ikke i Kina. Så, du så det, gjorde du ikke det? Jeg knuste CD-en din, og det er det den er verdt. Men den kostet 15 000 kroner å lage! Ja, den kostet 15 000 kroner å lage, og den vil snart koste deg livet. Nei. Jo, og det er jeg fast bestemt på. Ja, jeg tror du har hentet vatt din. Kjenning ser meg bra ut. Takk, sir. Du har faktisk gjort noe bra i dag. Og vær glad for at du har gjort det. Gå og plassere dem ut øyeblikkelig.